Hallo, jeg heter Karl Seglem. Jeg har tenkt å vise deg hvordan du spiller på et flishorn, og hva det er. Det er altså et horn av geit. Dette hornet her er ganske stort. Det finnes jo i mange størrelser, avhengig av hvor gammel geitebukken har vært når han måtte bøte med livet. Det som er spesielt med flishornet er jo at det har flis. Det har en flis av eine. I Norge og Sverige så finnes det da to bukkehorntyper. Det er trompethorn, der du bruker trompetteknikk, og du har flishornet, som har samme lydkjelder, nemlig en treflis, som klarinett, saksofon, andre enkeltrørinstrumenter. Flishornet har 8 fingerhål. Det er 3 pluss 4. 3 pluss 4 her, og så er det 1 her til tommelen. Dette hornet her er ganske nedslipt. Det er litt for at jeg liker at det er det. Mange horn er jo mer knudrete, som de ser her. Det er ikke så fint gjort da. Det har nok litt å si for lyden nå i det, for det blir mindre gods, det blir litt sprøere lyd, tenker jeg, og det at hornet har litt tynnere form, eller tynnere gods, tynnere keratin. Flis er einer. Den er formet, jeg kan vise litt mer av det etterpå, og den kan være veldig forskjellig, åpningen på flisa. For det som er teknikken her er at flisa vibrerer inni munnen. Og det som er litt forskjellig fra klarinett og saksofon er at flisa ligger på siden og ikke midt under her. Og det tar nok litt tid å lære seg, eller klare å kontrollere. Men det er fullt mulig, for at flisflata er jo ganske liten, egentlig. Så når du begynner å spille flishorn, da, så bare tenk at du skal spille svagt på det, ikke blåse sterkt. Poenget her er jo å få den flisa til å vibrere i munnen. Så jeg må ha fuktig flis. Det er viktig at den er fuktig. Så du setter munnen, knipe litt igjen, slik at du dekker hele. Det kan ikke komme luft ut her. All lufta må gå gjennom den spalten, og slik vibrerer flisa da. Så når du prøver første gang, så ikke tenk at det skal være veldig sterkt. Prøv å få det til å begynne svagt, rett og slett. Da må jeg komme kjapt inn med en kommentar. Tjukkleiken på flisi, som du setter på hornet, er veldig viktig. Så når jeg sier at du skal spille svagt, så betyr det at da må du ha en tunn flis. Flisen må ikke være for tjukk. Men dette må du bare prøve det frem på. Så husk, tjukkleik på flis er avgjørende for lyden. Lykke til. For det er lett å spille sterkt, men det er vanskeligere kanskje å spille svagt, men prøv det til å begynne med. Bare kjenn at flisa og dekk til alle hål i. Selv om det er ledetonen på det hornet du har. Så må du presse litt mer, for når du går opp så må du presse for å få mer feste, fordi at du mister litt grepet eller stabiliteten i. Det er vanskelig å spille med helt åpent, for da må hornet du har mer stødig her, så begynn nede. Trenger egentlig ikke begynne å mase så mye med venstre armen til å begynne med. Bare prøv å få til begynn der, og lytt på de tonene, og prøv å få en varm tone før du går videre. Og så er det også det om å gjøre å ikke presse så mye at flisa går inn, for da stopper det jo. Hvis ikke flisa får vibrert, så blir det jo ingen lyd. Så det er også viktig at det alltid er en åpning der da, og den åpningen kan du jo regulere, og det større den er, dess mer kraft må du egentlig bruke på pusten og på spillet.
prøv det fram. Tenk på lyden. Bare lytt etter lyden i hornet og flisa. Spiller tonaden på dette hornet her. Topptonen kan du da presse litt. Hvis du kniper, så går tonen opp en halvtone eller en kvarttone, eller det er ikke godt å si. Nedad. Litt skakt, men det er på en måte at man må jo bruke øyra i å finne på en måte tonen, for imellom disse fingerhålene her så kan man dekke til hål i halvvegs, og vil da få halvtoner eller kvarttoner i skalaen. Dette er et horn som grunntonen, det har ikke noen ledetone, men jeg vil si at grunntonen er det. Og så går det ned til det, men det er vanligvis så har noen horn ledetone. Da dekker jeg til bare halve hålet, så får du halvtonen. Men dette varierer jo fra horn til horn, og det som er fint med bukkehorn da, og synes jeg er at hver og en kan lage seg, man har et instrument som man kan gjøre at det sitter på en ganske unik måte. Det er jo en annen ting også med den flisa da, og det at når du spiller en stund, så i alle fall jeg produserer en del sputt. Men at sputtet også kan samle seg i spalten mellom flisa, så å lage altså surklelyder eller litt sånn støy, naturlig vreng, det kan være veldig tøft det. Men ikke hvis det blir for mye, da vil flisa rett og slett ikke vibrere på grunn av at det er for mye sputt. Så jeg gjør alltid litt sånn da, hvis jeg har spilt lenge, at jeg får vekk det sputtet. Og det er også et tips. Montering av flis på flishorn. Det har en spalte som ser sånn ut. Så den går ganske rett inn, kuttet av her. Skrått. Dette er jo et horn som er tilpasset meg av Magnar Storbekken. Det var jo siste horn han lagde til meg. Laget en tråd, det er lin vel. Den tråden her, veldig sterk tråd som er voksa. Så det er laget en løkke der denne her blir tredd inn på. Så det er løkker her som sånn. Helder det. Den skal da på, her er et hakk i hornet, der den skal ligge. Og da er det viktig at den blir den veien, og så tilbake. Så nå er han veldig stram rundt hornet. Og da er det en spalte her, der den tråden går, der du kan legge det ene flis. Den er da pusset og spikket og lagt til rette spesielt for det hornet til å passe over det hålet. Og den bør gå hele veien, at ikke det er noe hål imellom her, men at den flisa dekker hele det hålet. Og disse her åpningene varierer fra horn til horn. Det er ikke noe fasit på det. Så det må du bare prøve at du får det til. Den er da bøgd i vatten, og altså, den har jo fått den formen. Når du fukter einer, så blir han veldig elastisk, og du kan fukte den første gang når du skal forme flis, og ikke spille på, men la den ligge på hornet et døgn eller sånt, før du spiller på det egentlig, eller. Så, jeg prøver å vise det sånn at ikke det er alt for klønete. Da ligger den motsatt vei. Så er det hakk her, som tråden går inn i. 1, 2, 3 her bak.
helt inne på flisa. Den kan også variere. Så begynner du å ta langs kanten her. 1. Og stramt. Egentlig så stramt du klarer å gjøre det uten at uten at det glepper eller at det detter ut. Det var 3 ganger. Det varierer litt hvor lang den tråden der, men nå var det 4 ganger. 3 ganger inne der, og 4 på flisa. Og det skal være ganske stramt. For da har du muligheten til å lage åpningen, eller få den åpningen på flisa som du vil ha. For det vil alltid variere. Og tonaliteten på det. Det varierer litt. Hvis du har flisa, så blir det litt annen tuning. Når flisa blir satt på, det er ikke noe fast. Det er ikke som på en saksofon eller klarinett, der sitter flisa der hun skal. Her vil det variere, ettersom du monterer henne. For her er ingen mal, egentlig. Det er din mal. Så nå ser det ut som det er ganske stor åpning her. Men vi skal prøve. Pass på å fukte, og du kan fukte med å legge henne i vatten litt hvis det at du har lagt hornet vekk en dag eller noen timer. Så jeg passer alltid på at flisa er fuktig da. Og så igjen, ganske svagt. Prøv å begynne veldig svagt. Der var du i gang. Det kommer en låt som heter Gammel Røsle. En av de første jeg skrev på et trompethorn. 1, 2, 3, 1, 2. Dette her hornet her har ikke ledetone som sagt, så det er en heltone her. Egentlig skal det være en halvtone. Du hører at jeg strever litt med det, for det er første gang jeg spiller på den låten på tunge horn. Så her da dekker du til halve hålet. Skal det være, og det står på noten, så en kan høre på der ute, de vet. Der ligger Gammel Røsle.